Hei og velkommen til Bokbad og debatt om kloden som brenner og hva vi skal gjøre med det. Jeg heter Sigrun Aasland, jeg nestleder i Tankesmien Agenda, og dette bokbadet, som et samarbeid mellom Tankesmien Agenda og Respublika Forlag, sendes fra Dattera til Hagen i Oslo og ut i de tusen hjem, og det sendes i debatt i P2. Vi har, kan vi forsikre om, tatt alle mulige smittevernhensyn og sitter med god avstand fra hverandre. Vi skal snakke med en klimaaktivist, med en fagforeningsveteran og med en industrileder, og vi skal også få høre hva politikerne villige til å gjøre for klima. Men først, gratulerer til deg med ny bok, Heikki Eidsvoll Holmås, og velkommen. Tusen takk skal du ha, Sigrun. Det mange bøker der ute om klima. Hvorfor måtte du skrive en til? Nei, altså det var ganske det et godt spørsmål, for mens jeg satt og skrev denne boken i fjor sommer, så tøt det jo ut massevis av nye titler og bøker som handlet om klima. Så jeg følte jo på den ene siden hadde truffet det riktige tidspunktet for å komme med boken, men samtidig var jeg jo redd for at noen skrev om det samme som meg, men det oppdaget at det var det ingen som gjorde. Og det er særlig to ting, vil jeg si, som skiller denne boken fra mange andre klimabøker. Han tar jo selvfølgelig innover seg det faktum at det krise, og veldig tydelig på at det klimakrise, og vi nødt for å handle nå. Men jeg argumenterer veldig sterkt for at vi nødt for å gjøre det på en rettferdig måte, som tar hensyn til å ta med seg de arbeidsfolkene som i dag jobber i næringer som bidrar sterkest til forurensingen, for å sørge for å få de med på omstillingen gjennom å foreslå gode, konkrete tiltak. Og det den andre delen av boken som skiller min bok fra mange andre bøker, det at jeg mer konkret på oppskriften for hvordan vi skal kutte til null innen 2030, som det jeg foreslår. Og det kommer jo av at jeg har 16 år på Storting og i regjering, og har jobbet med å utvikle virkemidler som funker, og noen som har floppet og ikke funket. Men nettopp de erfaringene å ta med seg inn er gode og viktige erfaringer, som gjør at jeg tenkte at nå har jeg noe å dele. En oppskriftsbok for klimapolitikk. Du åpner boka med å skrive om et badekar. Hva er det? Det må du forklare. Hva har badekar med klimagassutslipp å gjøre? Jo, altså, for 10 år siden så skjønte jeg ikke det fundamentale som jeg senere har skjønt, nemlig at temperaturstigningen på kloden vil fortsette så lenge vi fortsetter å slippe ut CO2. Vi må rett og slett kutte alle utslippene for å hindre temperaturen i å stige videre. Fordi atmosfæren som et badekar. Jo mer CO2 du heller opp i badekaret, jo mer vil temperaturen komme til å stige. Og stiger den over de 1,5 gradene som vi har satt oss som et mål, eller som politikere og land verden over har satt seg som mål, så er vi rett og slett nødt for å suge ut igjen CO2 fra badekaret for å få temperaturen ned igjen. Og det betyr jo at jo raskere vi skrur igjen kranen for CO2-utslipp, og jo mer kraftfullt vi gjør det, desto mer tid får vi også før badekaret fylles opp. Og det tenker jeg, det gir et bilde for å forstå at dette tar ikke slutt. Temperaturstigningene tar ikke slutt før vi faktisk slutter å slippe ut mer CO2. Og som sagt, det skjønte ikke jeg for 10 år siden når jeg drev på med dette. For da snakket vi om lavutslippssamfunnet. Vi snakket om lavutslippssamfunnet. Nei, lavutslippssamfunnet er gjerne et samfunn som, der vi slipper ut 2-3 tonn per innbygger. Det var liksom det vi fikk beskrevet tidligere. Og jeg tror litt av grunnen til at jeg ikke forstod det den gangen, var jo fordi at i norsk politikk så handlet jo alt om å få ned utslippene i stedet for at de skulle fortsette å stige. Det er først senere at vi, altså de første siste 10 årene på et vis, at vi har fått kunnskapen og fakta er liksom presentert så tydelig at vi må til null for at vi skal klare å stoppe utslippene. Og vi har kort tid på oss. Anja Bakken Riise, velkommen. Du er leder i Framtiden i våre hender, og du nikker gjenkjennende. Du er vel en av de som har mast lenge om at det ikke går fort nok, og at vi ikke gjør nok. Mangler det kriseforståelse for dette badekaret? Ja, altså, hos noen mangler definitivt kriseforståelsen. Hvis du spør de millionene av barn og unge som tok til gaten over hele verden i skolestreik for klima for et par år siden, så var jo det drevet fram nettopp av den kriseforståelsen.
Men da Erna Solberg samme år ble spurt om ikke vi burde kalle det her for en klimakrise, om ikke regjeringen skulle gå inn og annonsere at det her en klimakrise, så sa hun hun sa ikke, jeg vil ikke bruke de ordene, sånn som hun sier noen ganger, men hun sa at vi må vente med å ta i bruk de store ordene til det liksom virkelig, virkelig brenner under føttene på oss. Og det tyder jo på at hun ikke har skjønt den rent sånn eksistensielle naturen ved den krisen som vi står i, og hvor akutt det faktisk er. Mm. Heikki Eidsvoll Holmås, du var politiker, som du sa, 16 år på Stortinget, og så satt du i regjering noen år før Parisavtalen. Og den forplikter altså alle land til å jobbe for at temperaturen i verden ikke skal øke med mer enn godt under 2 grader. Helst 1,5. Og så skriver du at politikerne har sviktet sine egne ambisjoner fra Parisavtalen. Hva mener du med det? Det ligger to ting i Parisavtalen som er veldig tydelige på hva det enkelte land har forpliktet seg til. Det ene er jo å jobbe for å begrense oppvarmingen til 1,5 grad. Og der har klimapanelet, som er også de fremste ekspertene fra land fra hele verden, samlet, som kommer med anbefalinger, de er jo veldig tydelige på at de må halvere utslippene frem mot 2030. Og hvis vi skal halvere utslippene frem mot 2030, og samtidig skal la de fattigste for landene få lov å slippe ut mer, for det har vi gitt de tillatelse til og forpliktet oss til i Parisavtalen, så sier jo det seg selv at da må jo de rikeste landene, og Norge som et av verdens rikeste land, må gjøre mye, mye mer. Og da holder det ikke med 50% kuttambisjoner som vi har frem mot 2030 i Norge. Det må ligge mye, mye høyere hvis vi skal komme i mål med akkurat dette. Mm. Er ambisjonene for lave, Anja Bakken Riise? Ja, de er absolutt det. Altså, nå har jo Norge fått et mål om å rundt omkring halvere våre utslipp innen 2030, men det er utydelig hvor stor andel av de utslippene som faktisk skal ta innenfor våres landegrense. Og FN sitt miljøprogram sin årlige gjennomgang på, de ser på alle land sine klimaambisjoner og hvor langt det tar oss. Og da ser de at vi styrer mot godt over 3 graders global oppvarming innen slutten av det her århundret. Og det jeg er veldig redd for, det er at rike land som Norge, vi lener oss veldig tungt på negative utslipp, som Heikki var inne på i den badekarmodellen. Altså, vi krysser fingrene og håper at det skal komme noen løsninger i så stor skala at vi skal klare å suge ut massive mengder med karbon ut av lufta og lagre det for evig. Mange av disse løsningene, de har vi ikke i dag, i hvert fall ikke den skalaen det snakker om. Mange av dem vil også gå utover miljøet, mennesker, vi må kanskje forflytte store menneskemengder for å få plass til disse løsningene. Og ikke minst så vil de være dyr. Hvem er det som skal ta den kostnaden? Så det vi trenger at rike land gjør så raskt som overhovedet mulig, det er at vi kutter. Kutter der vi kutter kan. For disse negative utslippene du snakker om, det er på en måte, og du skriver litt om det i boken din, Heikki, at man ser for seg at man kan ta noen utslipp ut igjen av det badekaret man har fylt opp. Ja. Og så må du finne måter å lagre det på. Vi har måter å lagre det på, men i den skalaen som vi snakker om her, det er en kjempeoppgave. Og det er interessant da at man politisk er villig til å gamble med fremtiden vår på den måten, i stedet for å gjøre ting som vi vet at funker. Som for eksempel det som vi jobber mye med, forbruksreduksjon. Ikke sant? Det lar man være å gjøre. Og i stedet for så satser man på at man skal finne noen løsninger i fremtiden. I stedet for så må vi bare ta i bruk den teknologien vi allerede har, som dere skal komme inn på litt, og bare kutte så mye som vi overhovedet kan. Mm. Du har lest denne boka, Kloden brenner. Og du er utålmodig. Tenker du at Heikki i boken løser noen problemer som vi har, og gjør deg mer optimistisk på noe vis? Ja, definitivt. Altså, jeg synes at denne blander det med liksom både ganske radikale både mål og egentlig ikke så radikale tiltak. Altså, radikale mål, men veldig pragmatiske tiltak og veldig praktiske, konkrete løsninger. Og det er noe som jeg har savnet i floraen av klimabøker, som jeg synes er veldig bra. Og så tenker jeg noe annet som er veldig bra med denne boka, er nettopp det der med rettferdighetsaspektet. Og det er litt sånn som vi ser nå i korona. Vi står i en global helsekrise. Det er krise, men krisen rammer skjevt.
Og de rikeste, de kan kjøpe seg fri, de kommer seg unna. De rikeste landene, som Norge, liksom, vi klarer å håndtere det her. Enkelte folk får fortsatt reise på hytta i påsken og mer til. Og det, liksom, det de samme tendensene vi ser i klimakrisen, at det de fattigste som kommer til å rammes hardest. Og derfor har vi, et rikt land som Norge, et spesielt ansvar for å ta en enda større del av kuttene. Mm. Vi var inne på at det flere klimabøker. Jeg har lest din bok, Heikki Eidsvoll Holmås, og så har jeg også lest Bill Gates' How to Avoid a Climate Disaster, og han peker på at under koronakrisen så har vi redusert utslippene i verden med 5%, og mener jo på en måte med det at det egentlig bare illustrerer at vi kan ikke gjøre bare litt mindre av det vi gjør. Vi må gjøre noe helt annerledes hvis vi skal klare da å komme til null som du vil. Er det mulig, Heikki, sånn rent teknologisk å leve et godt liv og slippe ut null? Absolutt. Du fjerner jo bare forurensingen. Og det er jo det som er kjernen i all den politikkendringen man må gjøre. Man må bare fjerne forurensingen. Og her er det en av de tingene jeg lener meg på, da er jo både det industri- og prosessindustrien i Norge har gjort, som peker på teknologier som kan bringe oss der, men også at vi har teknologier, karbonfangst og lagring, man kan bruke elektrolyse for å produsere hydrogen i stedet for å ta hydrogenet fra fossilgass som vi henter opp fra Nordsjøen. Altså tekniske løsningene finnes, og DNV, altså gamle Veritas, som nå heter DNV, de kommer i sin årlige rapport som heter Energy Transition Outlook, og sier veldig tydelig at vi har teknologiene og de praktiske løsningene som skal til for å komme oss til null og nå Parisavtalen sine målsetninger. Men vi mangler den politiske viljen og kraften som ligger i det å gjennomføre det. Og det tenker jeg, det er et godt budskap. Vi har teknologien. Teknologi, det er mange som omtaler seg som teknologioptimister og snakker om at vi skal nok til å finne en løsning på dette i fremtiden. Nei, ekte teknologioptimister, de tar teknologien som finnes i bruk, og på den måten med på å drive ned kostnadene og kutte utslippene i samme slenge. Hvis du nettopp kom inn i sendingen, så bokbader vi Heikki Eidsvoll Holmås. Han har skrevet boken Kloden brenner, og kanskje hører du oss i debatt i P2. Jeg skal fortsette på teknologien og løsningene, fordi vi har også fått besøk av Håvard Moe. Du er konserndirektør for teknologi i Elkem, og dessuten styreleder i noe som heter Prosess 21, som vi kanskje kan kalle industriens egne klimapanel. Er det mulig å få utslippene i Norge helt bort? Ja, absolutt. Og jeg er ikke den eneste næringslivslederen som mener det. Altså, de fleste i prosessindustrien, lederne der, mener at nullutslipp er mulig. Og det vi så i Prosess 21, vi gikk inn og gikk virkelig dybden på det. Vi la ned over 30 000 timer i arbeid for å undersøke dette her. Vi ser at vi har et kortsiktbehov 2030, og vi har et langsiktbehov i 2050. Industrien er på god vei mot halvering fram mot 2030. Og vi vet at vi har løsningene for å halvere utslippene fra 1990 til 2030 med å ta i bruk kjent teknologi. Og dette her er teknologi som bare må tilpasses litt, og så har vi kuttet 50% av utslippene. Men vi har stoppet opp. Vi kan ta 3 millioner tonn til i året. Over de neste 10 årene så er det 30 millioner tonn. Det tilsvarer over et halvt årsbudsjett av de totale utslippene i Norge. Og da snakker vi om badekaret. Vi kan det med kjent teknologi, det er bare spørsmål om å ta det i bruk. Og så skal vi til 2050, så må vi nok utvikle litt teknologi også for at vi skal klare å gjøre det på en sånn måte at ikke alt blir alt for dyrt. For det er jo sånn at vi kan kutte utslippene, men vi også har produkter som folk vil kjøpe. Så skal vi nå nullutslipp, så er det viktig at den industrien vi har i dag, den er i stand til å omstille seg. Og du nevnte jo EU i boka di, Heikki, og hadde ventet å si at du var EU-tilhenger også, for det er ikke noe stikk under en stol at EU har den mest ambisiøse klimapolitikken i verden. Mer ambisiøse enn Norge, og de har også virkemidlene. Så vår kobling til EU er helt essensielt, og da er det viktig at norske bedrifter har de samme virkemidlene og samme kravene som EU. Ikke noe særnorske tiltak, men at vi følger EU. Og så har vi noen fortrinn med grønn kraft. Vi må opprettholde CO2-kompensasjon og del andre ting, men dette håndterer vi hvis vi ikke roter det til. Så er det sånn at vi må omstilles.
Og da det bare innenfor batteri, så kan vi omstille over 20 000 personer fra olje og gass til å produsere batterier i Norge. Altså, nå snakker du om folk som jobber i olje og gass. Ja, altså, men hvis vi først tar det du sa om, vi har teknologien til å halvere utslippene. Den ja, ferdig utviklet. Ja. Men hvorfor bruker vi den ikke da? Det bare spørsmålet om hvor mye penger man har lyst til å bruke. Altså, vi installerte karbonfangst på Sleipner Vest i Nordsjøen i 1996, satt i drift. Det 25 år siden. Det ikke så veldig mange karbonfangstanlegg i Norge etter det. Det noen få. Litt bedre går det på bruk av bio. Elkem holder på å bygge en pilot for biokarbonproduksjon i Kanada. Vi investerer 180 millioner. Det kunne ha gått fortere. Heldigvis var kanadiske myndigheter på banen og vi betaler mellomlegget fra fossilt kull til biokull når vi nå gjør teknologiutvikling. Og der skal vi erstatte tilsvarende 1% av Norges utslipp, skifte ut fossilt med fornybart, og da skal vi bruke sagbruksavfall. Så dette her er mulig, men det koster penger. Og da er det sånn at når du skal selge noe i et åpent marked, så er det ikke sånn at du kan være den eneste som gjør det. Altså alle må gjøre det. Og derfor er det så viktig med den koblingen mot EU. Og det siste er hvis vi skal virkelig komme til null, det er det siste som er vanskeligst, ikke sant? Det første er å komme ned til 50%, det går greit, og så skal du videre nedover. Og da ser vi nå at vi har ikke egentlig en helhetlig virkemiddelpakke på plass i Norge. Og det er litt trist. Vi må ha grunnleggende forskning på ting som var kjent for 30-40 år siden, men som man ikke har jobbet med. Men det er ikke midler til universitetene og instituttene til å jobbe med det. Vi har ikke gode nok piloteringsordninger, og vi må se hvordan vi skalerer opp. Og den ordningen som kom nå med grønn plattform er et steg i riktig retning. Men jeg har gått gjennom det som kom, og dette er ikke nok til å bringe oss til nullutslipp i 2050. Så det er et stykke igjen. Heikki Eidsvoll Almås skriver i boken din også at teknologien finnes. Hva mener du da må til for at vi skal bruke den rene teknologien? Nei, du kan si at der meg og Håvard og industrien skiller lag, er jo å si, skal vi gjøre mer i Norge, eller skal vi gjøre akkurat det samme som EU? Og der mener jo jeg at vi må være enda tydeligere på å si at vi som samfunn skal stille strengere krav, for vi er nødt for å drive denne teknologiutviklingen gjennom. Det vil raskere få ned prisene, det vil raskere få ringe frem den teknologien og gjøre det. Men det er akkurat sånn som Håvard Mo sier, så er det dyrere. Og hovedgrunnen til at man ikke gjør ting når man konkurrerer i et åpent marked, er jo at det er dyrere. Og veldig mye av prosessindustrien i Norge leverer jo til et åpent marked i verden. Og derfor så vil de ikke ha særnorske krav. Men her mener jeg, akkurat sånn som industrien mener selv, sant, og sier at vi trenger en avtale med staten. Vi trenger en forpliktende avtale med staten, der vi sier hva skal til for å omstille oss mot null, og så skal staten være forutsigbare og tydelige på hva type krav det er som stilles, og så skal vi være villige med å stille opp med penger for å smøre denne overgangen. Og det er klart at det kommer til å koste fellesskapet noen penger i en overgangsperiode, men vi må gjøre det, for vi skal jo til nullutslipp. Og det haster, og det er krise. Og jeg føler jo at den runden vi har hatt det siste året, der alle sammen skjønner at det er krise, det er koronakrise. Vi forstår at det er krise, og vi får beskjed fra lederne våre om at det er krise, og de legger pengene på bordet for å si, dette skal vi klare å komme oss gjennom i fellesskap. Det er litt av den samme forståelsen vi er nødt for å ha når det gjelder klima, for vi er på vei mot 3 grader, ikke på 1,5 grad, sånn som vi har sagt oss som en ambisjon å komme til. Håvard Mo, vil dere ha en sånn avtale? Vil det hjelpe? Og hva skal i så fall ligge i det? Ja, absolutt. En avtale er nødvendig. Jeg tror vi må se på det her hele. Olje og gass, det har eksistert i 150 år. Kull, over 250 år. Det er der energien kommer fra. Og det er det man bruker i industrien. Og så skal vi omstille oss i løpet av 30 år fra en fossilt drevet industri, fossilt drevet samfunn, til nullutslipp. Dette får vi ikke til. Altså, her må kapitalen, altså finansieringsinstitusjonene, industrien og myndighetene må jobbe sammen og trekke i samme retning, og da kan vi klare dette her i løpet av 30 år, for det er fullt mulig hvis man vil. Og det er kjempemuligheter for unge folk til å komme inn her og jobbe med ting som er spennende, kjempeutfordringer, innovasjon, utfordrende oppgaver på alle nivåer. Så, men rammebetingelsen er ikke det, så jeg er teknologioptimist, men vi er helt klart nødt til å gå enda fortere fram enn det vi da gjør i dag for å nå nullutslipp i 2050. Og så tenker jeg det er et poeng, Håvard Mo, det er et poeng at når dere legger opp til det løpet frem mot 2050, så er det fordi politikerne har sagt at i 2050 Norge skal være et nullutslippssamfunn. Velger politikerne å si, vet du hva, vi er nødt for å klare dette fortere, så kommer jo dere til å sette dere ned og si, ok, hva skal til
for å klare å komme i mål. Men det er klart, altså det er klart at 10 år er mindre enn 30 år. Men likevel så er det å gå løs på de vanskelige problemstillingene så fort som mulig, er en avgjørende innspill både fra industrien og fra meg. Vi kan ikke utsette de dyre tingene hvis vi skal komme i mål med nullutslipp. For det er de dyre tingene som blir de vanskeligste å klare å knekke. Men er det penger det handler om? Hvis man bare bevilger nok penger, så kommer dette til å gå fort, eller er det noe mer som skal til? Du må jo utvikle og ta i bruk teknologien, og det er masse ting her som er mulig å ta i bruk, men som ikke er i nærheten av å gjøre fordi at fordi det stilles ikke noe krav på det, og det er dyrere enn de løsningene som finnes i dag. Så jeg er veldig, veldig tydelig på å si, man må sette seg ned, sette de tydelige målene som ligger der, og så må man gå i dialog med industrien for å finne ut hvordan skal man komme i mål. Ja. Jeg har lyst til å gå løs på det som du innledet med også, som du i boken din kaller for elefanten i rommet. Fordi du skriver i boken din at det er en elefant i rommet i den norske klimadebatten, og det er olje og gass. Og internasjonale medier som CNN og Guardian og andre har av og til gjort litt narr av oss i Norge, som synes vi er flinke til å kjøre elbil og produsere vannkraft og sortere søppel, men som også er en av verdens aller største eksportører av olje og gass. Og du er opptatt av at vi må ta ansvar også for de utslippene som skjer i andre land, for det gjør vi jo på en måte ikke i klimapolitikken. Betyr det da at vi må slutte å hente opp olje og gass? Altså, jeg skriver jo i boken at når jeg begynte dette arbeidet med å skrive denne boken, så var inngangen min at vi bør antageligvis gjøre som i Tyskland, der de tyske oljearbeiderne, de kullarbeiderne satt seg ned, og staten og næringsliv og alle satt seg ned og sa vi må finne en dato for utfasing av kull. Og jeg tenkte når jeg startet arbeidet at noe sånt burde vi også gjøre i Norge med oljeindustrien. Men etter hvert så har jeg endret posisjon, og det er rett og slett fordi at hvis du skal ha med deg oljearbeiderne og alle de folkene som jobber i næringslivet og industrien knyttet opp mot oljeindustrien, på å lede an for en omstilling, så må du ha en omstilling som tar vare på de arbeidsplassene som finnes der, men gir de grønne oppgaver i stedet for å fortsette å bidra til forurensing. Og det er vel Omund Stokka, en av de tillitsvalgte i L og IT, som sier veldig tydelig og peker på det at det er nøyaktig de samme folkene som borer etter olje på et skip, som deretter går over til å bore de hulene som skal til for å få til karbonfangst og lagring. Og dermed er kanskje de mest miljøvennlige arbeidsfolkene i landet. Og det er det å se begge sider av dette. Jeg prøver å gjøre gjennom å si at vi er nødt for å stille krav til oljeindustrien om at de bit for bit er nødt for å ta en større andel av ansvaret for utslippene de kommer. Det vil både føre til at de mest ulønnsomme oljefeltene, de kommer etter alle solemerker til å bli lagt ned, men det vil i tillegg skape nye arbeidsplasser innenfor karbonfangst og lagring, produksjon av hydrogen basert på naturgass med karbonfangst, utvikling av havvind for å elektrifisere sokkelen og sørge for å produsere hydrogen. Alle disse tingene som i sum vil kunne komme til å gi jobber i fremtiden for de folkene som jobber i dag i oljeindustrien. Og det fantastiske, det er jo at Equinor, når Equinor-sjefen Oppedal tiltrådte i fjor, så sa han at i 2050 så skal Equinor være klimanøytralt selskap, altså ta ansvar også for utslippene fra oljen og gassen når den brukes. Og poenget er at 2050 er alt for lenge til. Det er kjempebra at de sier det, for de har aldri tatt den type ansvar tidligere, men 2050 er alt for lenge til. Og hvis vi sier at vi skal til null, og vi skal til null på en måte som gjør at vi er i tråd med 1,5-gradersmålet, da må vi gjøre det gradvis frem mot 2035, sånn som jeg foreslår i boken. Og det vil skape massevis av teknologiutvikling og arbeidsplasser for de som i dag jobber i oljeindustrien. Da skal jeg få spørre deg, Leif Sande. Er du med oss? Jeg er med. Du er stolt. Ja. Stolt oljearbeider, og har i mange år ledet fagforeningen Industri Energi, som organiserer arbeidstakere på norsk sokkel. Er det mulig å få bort alle utslipp og samtidig sørge for at ingen mister jobben? Det er mulig, og det er aldri mulig å få sikre alle jobben i alle omstillingsprosesser. Men det som er mulig, det er å få til
en omstilling av en hel næring uten at den næringen skal forsvinne. For jeg tror det muligheten er såpass stor i dag til å finne løsninger som lar seg kombinere med å opprettholde arbeidsplasser, og at det bare er viljen som da mangler for hvis det ikke blir tatt i bruk. Badekaret til Holmås, det er jo veldig illustrerende. Vi kan ikke fylle på det for mye, da ryker 1,5-gradersmålet. Derfor så kan vi strupe på utslippene. Men det er også en tappeplugg i bunnen på det badekaret, og vi kan tappe ut igjen. Og det er jo da den nye teknologien gir oss muligheter til, nemlig å fjerne CO2 fra atmosfæren. Og hva er det som hindrer da igjen? Jo, det er da vi ikke er villige til å ta i bruk de dyre løsningene. Men hvis det er noe som oljenæringen kunne tatt i bruk, så var det jo dyre løsninger. Det finnes knapt en næring som er så profitabel på den. I Norge så beskatter man jo med 78%, for det ligger en sånn superprofitt, kan du si, som de har muligheter til å betale. Slik at hvis det er en næring som har anledning til å omstille seg og få dette til, så bør det være den. Og vi ser jo for eksempel, som har nevnt her flere ganger, CO2-rensing. Det viste Sleipner. For 25 år siden etablerte de rensing og fangst og lagring på Sleipner-feltet. Og hvorfor gjorde de det? Jo, fordi at Statoil eller Equinor hadde ikke fått selt olje si, hadde ikke de tatt ut CO2-en. Altså det var et økonomisk spørsmål. De måtte på en måte løse CO2-problemet for å få selt olje si. Og det måtte ha løst på en blunk. Og for å høre, en av mine største skuffelser når det gjelder miljøarbeid, er jo det som skjedde for beslutten, det var jo 2000 og... Ja, slutten på den rød-grønne regjeringen, når de avvikler planene om å fylle skala renseanlegg på Mongstad. Altså da du jobbet med det i mange år, og så ble alt avviklet. Altså det hadde jo vært kjempemulighet å få gjort dette ferdig og gått videre på den løsningen. CO2-utslippene i Norge hadde vært betydelig lavere enn en fullførte. Jeg har lyst til å spørre deg, Leif Sande. Heikki Holmås innledet samtalen her i dag med at han ønsket å skrive en bok der man var offensiv i klimapolitikken, men på en rettferdig måte, som sørget for trygghet for folk i jobb. Synes du at boka har brakt oss nærmere en slags løsning på dette? Ja, veldig. Jeg synes han har skrevet en veldig bra bok i denne anledningen. For det første synes jeg det er to ting som han overordnet slår fast som er veldig viktig. Og det er at hvis ikke EU lykkes med sin klimapolitikk, ja, så har verden et problem. Altså, lykkes ikke EU, lykkes ikke med, lykkes ikke verden. Det er en veldig viktig ting. Den andre tingen som man er veldig klar på, det er at teknologien må tas i bruk. Teknologien ligger der i dag, det er hjelp å finne, få tatt den i bruk. Og da har han, som jeg ser da, han har mange forslag, men tre som jeg synes er viktige. Han foreslår at alle oljeselskap på norsk sokkel skal pålegge oss å fjerne utslipp tilsvarende 1% av den CO2-en som slippes ut når produktureret forbrennes en eller annen plass i verden. Det er et veldig godt forslag, og det vil igjen føre til at man må satse på produksjon av blå hydrogen, altså produksjon basert på gass, men med fangst og lagring. Og da vil måtte også utvikles anlegg da man trekker CO2 ut fra atmosfæren. Og det er jo etter min mening det desidert mest fremtidsrettet forslaget som tenkes kan. Vi må få på plass de mulighetene fremover, for da kan det være en løsning på veldig mye. For det er ikke sikkert at hele verden lykkes like godt som Norge med å få finne sine løsninger, og det vil være en løsning som vil gjelde alle hvis man først får det på plass. Og så har han et forslag til som jeg synes det er veldig bra. Det er dette her om å lage avtaler mellom industrien og staten om hvordan man skal kunne finne løsninger. Da tror jeg er et veldig, veldig viktig forslag. Du kan få mye mer trykk du kan skape en atmosfære for at her skal løsningene finnes, og så finner en i fellesskap fram til den verktøykassen som skal brukes for å få det til. Stat,
ansatte, bedrift i et fellesskap for å få dette til. Så jeg synes alt i alt, selv om jeg ikke vil gå god for alt som står i den boken da, og så synes jeg alt i alt han har skrevet en bok som gir oss mye kunnskap, og ikke minst mange forslag som er vel verdt å gå via. Tusen takk, og jeg skal si tusen takk til Anja Bakken Riise, til Håvard Mo og til Leif Sande, og så skal jeg minne om at du hører på Debatt i P2, eller kanskje du ser på strømmingen av Bokbad med Heikki Eidsvoll Holmås, som altså denne uken gir ut boken Kloden brenner. Hva må gjøres? Og Heikki, du har jo 10 forslag du i denne boka. Vi rekker ikke gå gjennom alle, men du skal få velge de 3 viktigste. Kanskje få gruppere de, fordi at jeg tenker en av de aller viktigste tingene å få på plass, det er mitt første forslag som er å si at vi i Norge må lage en felles klima- og energiplan som både ser på hva trenger industrien av ny energi for å få til den omstillingen og næringsutviklingen som de ønsker. Hva trenger vi for å elektrifisere hele transportnæringen? Hva trenger vi for å sørge for å elektrifisere resten av samfunnet, inklusive oljesektoren? Alle disse tingene er helt avgjørende for at vi kommer i mål, men også ta natur- og miljøhensyn og legge til rette for den nye fornybare energiproduksjonen som vi er nødt for å få til. Men du får ikke dette til hvis du tar disse debattene helt løsrevet. Sant? Ja eller nei til elektrifisering av sokkelen, ja eller nei til vindmøller. Det funker ikke. Vi ser at vi klarer ikke å løse den debatten på en god måte. Vi er nødt for å se disse tingene i sammenheng og opp mot hverandre. Og da trenger vi å ta et sånt type grep om å lage en helhetlig klima- og energiplan. Det andre hovedgrepet jeg vil si jeg gjør, er å si at alle deler av samfunnet må pålegges og planlegge for nullutslipp i 2030. Enten det gjelder kommuner, det gjelder parten i arbeidslivet som skal samarbeide om disse tingene og bruke den norske modellen, sånn som vi gjør når det er alle store viktige spørsmål. Det gjelder virksomheter, det gjelder staten i alle sine offentlige innkjøp. Vi må bruke alle virkemidlene vi kan for å klare å kutte utslippene ned mot null. Og det tredje, jeg vil si, er jo den mengden av konkrete forslag som jeg har i hver enkel sektor, og det viktigste, altså transportnæringen, i oljenæringen, energi- og avfallsforbrenning, og det viktigste jeg foreslår der, det er å si at staten bør bruke reguleringer og CO2-avgifter som ris bak speilet, men så bør de gå i dialog med næringene selv, sånn at man kan få utløst den kreativiteten som finnes i næringene til å selv være med på den og finansiere den omstillingen som må til. Og vi ser det har funket før, og vi ser også at det er det som fungerer, og som vi ser at næringene vil. Sant? Du ser industrinæringen sier vi vil gjerne ha en avtale med staten. Vi ser at oljenæringen, når de blir pålagt økte CO2-avgifter, så sier de kanskje vi heller får lov å betale det selv, men da vil vi gjerne selv også bestemme hvor pengene skal gå til for å kutte utslipp. Og det tenker jeg er den kloke og beste og mest effektive måten å gjøre dette på. Skaper også mest engasjement og utløser kreativitet i næringene. La de få finne ut av det selv, med litt trussel i bakhånd. Det er vel, jeg tror det er Torbjørn Johansson som sier det, altså sjefen for ASKO, eller styreleder i ASKO, som sier det at man må bruke politikerne, man må komme med både pisk og gulerot, og gjerne pisk først. Det er det han sier. Men sikre oss forutsigbarhet for hva det er vi skal oppnå. Vi trenger 10 års horisont for våre investeringer, og da må vi vite at politikken ligger fast i en 10-årsperiode. Og det er derfor det å si vi må til null i 2030 er et veldig godt utgangspunkt for en sånn dialog med næringslivet. Jeg skal få ønske velkommen til 3 av de som skal være med å bestemme, både over klima- og energiplan, hvis du får det, Heikki Eidsvoll Holmås, og norsk klimapolitikk generelt. Velkommen til Ola Elvestuen, stortingsrepresentant for Venstre og tidligere klimaminister, og Espen Barth Eide, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet, og til Kari Elisabeth Kaski, stortingsrepresentant for SV. Jeg har lyst til å begynne med deg, Kari Elisabeth. Holder det at vi får bort egne utslipp, eller må vi ta ansvar også for de utslippene som norsk olje og gass vi har hentet opp skaper i andre deler av verden? Ja, det må vi.
Og den aller viktigste måten vi gjør det på er jo for det første å ta ansvar for våre egne utslipp raskest mulig. Og derfor så liker jeg ideen i det som ligger i boka også til Heikki, i at vi skal øke ambisjonsnivået til nullutslipp innen 2030. Fordi på veien dit da, gjennom alle de løsningene som vi er nødt til å ta i bruk for å klare det målet, så vil vi jo utvikle og skape markeder for å presse teknologiutviklingen i riktig retning på klimagassutslippsløsninger som også resten av verden trenger. Sant? Og det er kanskje kjernen i oppdraget som vi som rike oljenasjon har, da, er å tilgjengeliggjøre klimaløsninger for andre land. Og så skal vi selvfølgelig også bidra økonomisk gjennom klimabistand og klimafinansiering, som blir viktig. Men det er jo på en måte bare forstå at kjernen i vårt ansvar er å ta ansvar for egne klimakutt og utvikle løsninger som verden trenger. Ola Elvestuen, du har sittet i regjering etter at Heikki Eidsvoll Holmås gjorde det. Hva er den viktigste forskjellen på det han tar til ordet for i denne boka, det som er dagens klimapolitikk, vil du si? Ja, jeg vet ikke om det er så veldig stor forskjell. Det eneste er selvfølgelig tempo. At vi skal i null innen 2030 på CO2-utslippene. Det som jo ligger i regjeringsplattformen er at vi skal, og det kommer en sak i løpet av våren, at vi ved klimaloven skal redusere utslippet 90-95% i 2050. Og det vil si, da er det bare husdyra igjen, som jeg pleier å si, så da skal jo alle CO2-utslippene må jo da ned til null innen 2050. Så det som er bra med boka er at den får opp diskusjonen om hvor radikale endringer vi må ha. Det er altså bare null som er godt nok. Og så er det en diskusjon der, ja, hvor fort klarer vi å få det til? Så tempo er den største forskjell. Men er dere enige i at det er mulig og nødvendig å komme til null så fort? Om det er fysisk mulig, det er jo den ene tingen. Er teknologien, får du den så raskt at du får nullutslippsløsninger raskt nok? Eller må du bruke mer biodrivstoff og bioenergi, for å si det sånn, men den risikoen det har for at du også kan føre til utslipp av andre steder, det er jo den ene, om det er mulig, og så er den andre, er det nok vilje til å få det så raskt igjennom? Det er den politiske kampen som alltid vil være det. Ja, og denne boka her, den anbefaler jeg å lese også på grunn av oppbyggingen i den, fordi Heikki har jo her tatt utgangspunkt i at man skal liksom radikaliseres gjennom det første kapitlet, og det traff meg så veldig når jeg kom dit, så tok meg boka opp, fordi det står jo her at han har, og du har ønsket å bidra til den samme radikaliseringen av deg som leser som du selv har gått gjennom da, det siste, eller i arbeidet med boka, og det er helt reelt, selv vi som har jobbet med klima lenge trenger å bli minnet på hvor stort alvoret er og hvor mye det haster. Men så finnes jo også løsningene, og vi må jo ikke, man blir optimistisk igjen når man hører sånn som Elkem snakke om, og du ser den vilja som finnes ute i industrien og i næringslivet. Det finnes løsninger for å kutte klimagassutslippene raskt nok til å komme til null innen 2030. Det som er spørsmålet nå er hvordan vi gjør det, og du ser jo i klima debatten og hele det politiske landskapet i Norge, den store motstand som begynner å merkes nå, ikke sant? Når klimapolitikken fungerer. Sant? Og det kommer vi, det må vi jo bare være stålsatt for, at det kommer vi til å merke enda større grad gjennom de neste årene. Fordi at samfunnet skal gjennom så store endringer på kort tid, forhåpentligvis. Og da er jo nøkkelen, hvordan skal vi lykkes med det uten at motstand blir for stor? Og det å få på plass sånne planer, det å få på plass avtaler, og at vi kan trygge arbeidsfolk og befolkningen for øvrig med at dere skal komme bedre ut av det på den andre siden. Det er helt nødvendig at vi som politikere tar på alvor at det er liksom vår kontrakt, da, samfunnskontrakt til velgerne, at vi skal lykkes med det. Espen Barth Eide, Heikki Eidsvoll Holmås skriver i boken sin at all teknologien som finnes, som vi trenger finnes, eller er på god vei, men ikke benyttes, og så vil han at myndighetene skal bidra mer. Men er det ikke risikabelt å bruke store offentlige penger på noe som markedet egentlig ikke vil ha?
Heikki er en klok mann, og han har skrevet en klok bok, og jeg mener at det med å bruke de teknologiske mulighetene helt utrolig viktig. Så det veldig ofte når man sier det, så tror folk at man sier at staten skal betale alt, men det trengs ikke. Fordi at det en voldsom grønn bølge i næringslivet, det faktisk mer kapital enn prosjekter på grønn side. De leter etter grønne havner. Det staten kan gjøre er av og til å komme med statlig tålmodig kapital, men det vel så mye å komme med regulatoriske grep med forbud og påbud og standarder og krav. Det å komme med å tilrettelegge for infrastruktur slik at man kan både produsere og distribuere og forbruke for eksempel hydrogen hvis man skal gjøre det i stedet for fossile gasser. Så det jeg ser på egentlig er at vi begynner å få et ganske bra fotballag. Det ganske mange gode spillere. Men det fotballaget trenger en trener som sier litt om lagoppstilling og formasjon og analyserer det andre laget og litt sånn. Og alle som har spilt fotball vet at det blir ganske mye bedre med trener enn uten trener. Og den treneren bør være staten. I den forstand så mener jeg at vi trenger ambisiøse stater som setter retning, men som går inn i et partnerskap med arbeidsfolk og eiere og kapitalforvaltere og sånn i hvor vi skal. Så det mitt bud på en aktiv næringspolitikk. Ikke at du trenger å eie alt og drifte alt fra statens side. Ola Elvestuen, trenger vi mer statlig styring i klimapolitikken og en sterkere eller mer aktiv stat? Ja, du trenger en stat som vi må bestemme hvor vi skal, og det har vi gjort også, blant annet at vi har knyttet oss så tett opp til EU sine mål. Nå er vi en del av hele deres klimapolitikk, og at vi da skal ned 55%, og mange av oss mener at vi skal det også i Norge. Og for å komme dit, så er det klart at staten må sette det målet, og vi må lage et virkemiddelapparat som støtter opp under næringslivet for å klare å nå de målene, og vi har jo gjort det. Bare nullutslippskjøretøy 25, alle disse er jo statlige. Det ligger mye vilje bak det. Og så må vi klare å bruke og utnytte markedet for å nå de målene. Klar, Elisabeth også. Ja, og staten må jo være villig til å sette makt også bak de ambisjonene som vi setter da, rett og slett. Og det er jo de avtalene og den kombinasjonen av nettopp pisk og gulrot for å gjøre at vi klarer å nå de målene. For eksempel da med nullutslippskjøretøy innen 2025, det kommer ikke til å komme av seg selv. Teknologien finnes der, og markedet driver det fremover, men for at det skal gå raskt nok, så må det være en politisk vilje til å også bruke pisk, og også forstå at det er noe vi må gjøre mindre av, og det er noe vi må bort med. Så det tror jeg blir liksom viktig at staten gjør, men også at staten går inn og tilrettelegger for at det blir en sammenheng i klimapolitikken med næringspolitikken, sånn at det er norsk næringsliv, norsk leverandørindustri som eksempler, som også kan være med og tjene på den omstillingen som vi skal gjennom, og levere de løsningene og de produktene som tar oss til null. Almas, det høres ut som politikerne vil gjøre som du sier. Ja da, men det er jo to viktige springende punkt her. Sant? Det ene er hvor raskt skal vi gjøre det, hvilke ambisjoner skal vi sette oss. Og der tenker jeg jo at altså vi var mange her som jobbet med Parisavtalen og målene som ligger i Parisavtalen. Men vi har ikke, og dere som er politikere i dag, har ikke virkelig tatt inn over dere hvor store ambisjoner vi er nødt for å ha for at vi skal nå målet om 1,5 grad. 50% reduksjoner i verden innen 2050, samtidig som de fattigste landene skal få øke sine, betyr at land som Norge må gjøre mye mer enn 50%. Og der har vi etter min oppfatning en del å gå på. Og så er det denne andre biten, og det kjenner jeg veldig på som gammel politiker selv gjennom mange år. Vi var jo alltid redd for å stille for høye krav, for vi var usikre på om næringslivet var i stand til å levere på det. Men at jeg har jobbet med næringslivet nå i konsulentselskapet og i konsulentbransjen, med ingeniører, så, og vært i dialog med alle aktørene der ute, så ser jeg jo at det sitter jo massevis av næringsliv som er klare, akkurat sånn som Espen sier, for å investere i nullutslippsløsningene, men opplever at politikerne er for bakpå og for lite ambisiøse på kravsiden. Så da tenker jeg liksom, her spiller jeg ballen tilbake og sier, ikke vær redd for å stille strenge krav, fordi det er mange folk der ute som er interessert i å levere sine teknologiløsninger til alle sammen. Så det får bare det får være innspillet. Espen Barth-Eide, så skal jeg spørre Ola Elvestuen etterpå. Ja, men det Heikki sier der er sant, for det også, jeg opplever også at næringslivet
i Norge og ute i verden går egentlig foran politikerne. Så næringslivet har skjønt det enda mer enn politikere har, og det fordi de rett og slett skjønner at deres egen bedrift ikke har noe særlig fremtid hvis klimakrisen slår til for fullt, og at kanskje det, eller at det produktet de lager det ingen som vil ha når politikken faktisk begynner å virke. Så det sant. Nå vil jeg jo si at det har skjedd mye de siste årene. Altså mitt parti og Arbeiderbevegelsen har jo nå gått sammen om 55% kutt i hele økonomien, altså både kvotepliktig, ikke kvotepliktig sektor, som et nasjonalt mål, og det liksom med LO på laget. Det ikke 80 eller 100, det vet jeg, men det en ganske stor bevegelse i vilje, og så lager vi konkrete utslippsbudsjetter, hvor vi ned til tonnet omtrent, sier dette sammenhengen mellom virkemidler og klimakutt. Det en ny måte å tenke på. Det bra nok? Kanskje ikke. Altså, det kan jeg gi deg, men det en betydelig bevegelse i at man begynner dette begynner å henge sammen. Og så, som du skriver så godt om i boka, det at EU nå tar en lederrolle, og nå har det fått hjelp av Biden, da, som egentlig gjør mye av det samme i USA, betyr at den nye normalen for rike industriland å styre mot netto null, og mene det. Og når det sant, så begynner det å bli veldig dumt å henge fast i gamle fossile løsninger, for da begynner du å skjønne at det veldig dårlig investering. Da må du over på det nye sporet, og derfor snakker man om batterifabrikker, og karbonfangst og lagring, og havvind, land og strand rundt, samme hvor jeg drar rundt kysten, det de snakker om. Ingen av de prosjektene hadde vært der uten klimakrisen. Det jo på grunn av klimakrisen at disse mulighetene oppstår. Ole Elvestuen. Ja, nei, jeg tror radikaliteten der. Fordi vi skal lengre enn netto null. Når vi setter mål 90-95% utslippskutt, så vi langt under det som klimaneutralitet eller den balansen som der. Så det vi tar innover at vi skal i null. Og så det hvor langt og hvor fort vi klarer å få det til, som utfordringen. Som ikke bare å bestemme seg for når, men det må drive fram også den teknologiutviklingen som nødvendig, og ta den i bruk raskt nok for å komme ned mot null. Kari Elisabeth, politikerne for slappe i forventningene? Ja, det vi jo, helt klart. Og jeg deler fullt av helt bildet av at hvis du har lyst til å bli pessimistisk, så må du se på politikken. Altså. Hvis du vil bli optimistisk, så må du se til næringslivet i realiteten og til de klimastreikende ungdommene, for det der drivkraften ordentlig er. Og et eksempel på det, sant? Fordi at jeg helt enig i at klimamålene ambisiøse, de for all del, men de ikke ambisiøse nok. Og hele kjernen her hvor sinnssykt raskt det må gå. Den klimabadekarmodellen helt riktig. Sånn. Vi har ikke tid til å gjøre de her utslippskuttene i 2029 eller 2040. Det er for sent å gjøre de store endringene som må gjøres, for da har vi sluppet ut for mye CO2. Og det jo det som gjør meg så desperat her, sant? Fordi vi må gjøre det til neste år, og i år, og om 2 år, og 3 år, så må vi begynne å se de virkelige taktskiftene, og de store kuttene begynner å skje. Og uten å gå inn i all for mye sånn politisk polemikk, så er det klart at når du har sett nå klimameldingene som nylig behandlet på Stortinget, og vi ikke klarer å få et flertall for å raskt nok trappe opp CO2-avgifter, for å ta det som et eksempel, så jo det et eksempel på at okay, vi enige om målet der fremme, men forståelsen av hvor raskt det må skje, og at vi ikke kan utsette det, den ikke på plass riktig enda. Og det uroer meg. Heikki Eidsvoll Holmås, hvis du trekker deg litt ut av, du har vært politiker, du det ikke lenger, og du ser på disse politikerne som ganske enige om at det skal kuttes mye utslipp ganske fort. Hvor det de store konfliktene ligger enn, sånn som du ser det? Det ligger jo flere konflikter her. Altså, det ene jo selvfølgelig tempoet. Og jeg tenker at det er en utfordring også til alle de som driver i samfunnsdebatten akkurat nå. Jeg helt enig i at utrolig mye har beveget seg, både i næringslivet og i politikken i løpet av de siste 10 årene. Fantastisk mye. Altså, jeg var jo tilbake igjen i 2014, var flere av oss med på å jobbe frem med krav til oljeindustrien om nullutslipp og elektrifisering av Johan Sverdrup-feltet, som oljeindustrien mente var bare helt umulig å klare å få til. Nå gjennomføres det, og politikken har vedtatt at dette skal gjøres, og nå det oljenæringen som selv sier at vi vil kutte utslippene med 50%, eller 40%, nå det 50% frem mot 2030. Så enormt mye har beveget seg, og det helt riktig som Espen sier, at i fagbevegelsen er det også store bevegelser, og man inne og sier at vi skal ikke lenger lete etter de billigste utslippskuppene, vi skal faktisk gjennomføre
utslippsendringer her. Fordi vi forstår at hvis vi gjennomfører, hvis vi kjøper oss fri eller betaler andre for å omstille seg i utlandet, så lar man jo være å omstille seg her. Og dermed blir man på sikt mindre konkurransedyktig i Norge, og nettopp derfor er det å sette tøffe ambisjoner og mål og krav i Norge viktig for å drive denne omstillingen fremover. Men det er klart at det ligger et stort dilemma på oljepolitikken, og der jo mitt forslag er å ta Equinor, ta de på ordet og ta de på alvor når de sier at de skal være nullutslipp gjelder klimaneutral i 2050, og si nei, vet du hva, vi må trekke dette nærmere i tid til det som trengs. Og jeg tenker at hvis jeg skal komme med en siste appell til politikerne oppi dette, tenk så mye vi har fått til da med å bevege opinionen og bevege samfunnsdebatten. Men vi har enda ikke tatt den diskusjonen ordentlig og sagt, hva trengs det egentlig at Norge gjør? Hva trengs det egentlig at vi skal bidra med for at verden skal lykkes med nå 1,5-gradersmålet? Vi har det, og vi snakker for om det, og alle får det, men vi har ikke dratt resonemang og brutt det ned på å se, hva trenger vi egentlig å gjøre i Norge? Og det hadde vært fantastisk om vi klarte å flytte debatten også til dit, for det vi trenger politikere som sier, dette er det som må gjøres, og så må vi gjøre så mye som mulig for å klare å komme oss til det som må gjøres. Ola Elvestuen. Ja, og dette er jo egentlig bare en del av det vi må gjøre, for dette er å gå i null når det gjelder CO2-utslipp. Så skal vi samtidig, så har vi en naturkrise, så skal vi også ta vare på natur, og det er også et internasjonalt ansvar. Så er det regnskogsatsingen, alt det som går på havsatsingen, er også kjempeviktig å ha med i dette. Og så er det siste er at du skal altså etablere en global markedsøkonomi innenfor naturens tåleevne. Så alt det som går på sirkulær økonomi, alt det som går på mye med større ressurser, effektivitet, er også en del av dette, der du ikke egentlig kan måle hvor utslippene er, men vi må ta et ansvar her, akkurat som alle andre, for å holde dette innenfor det som er naturens tåleevne. Så når historien skal se tilbake, så vil jeg tro at det å gå bort fra fossile energikilder egentlig er det den enkleste jobben. Men det som Heike påpeker er hvor fort dette må skje. Det Ola sier der er helt sant, fordi at vi har en klimakrise og vi har en naturkrise, og de er like alvorlige. De henger sammen, de forsterker hverandre og påvirker hverandre på mange måter, men de er også forskjellige, fordi biodiversitetskrisen og mangel på nye jomfruelige ressurser som enda ikke er tatt ut, er en akutt krise som også må løses. Så vi må også lære oss, og vi skal sette pris på utslipp for å få utslippene ned. Vi må også begynne med naturavgift eller naturbidrag, og så sette en pris på det å forsyne seg urørt natur. Ikke fordi du aldri ikke kan gjøre det lenger, men det må prises, og det må kompenseres med noe annet, slik at det går inn i. Det er også det som økonomene på fin kaller en eksternalitet, da. Noe som må inn i regnskapet. Og det også har det vært en bevegelse på, det at Arbeiderpartiet sier det. Det tror jeg er nytt. Det var ikke nødvendigvis sånn før, men nå gjør man det. Fordi man skjønner at du kan ikke lenger være styringsparti uten å styre på de premissene som naturens yttergrense sender. Altså, du kan ikke styre rett mot et stup og mene at du driver med ansvarlig styring. Da må du bruke liksom ratt og bremse og gasspedal og styre en annen retning, og det er det vi nå begynner å skjønne. Og så vil jeg si at Heike har mange gode forslag. Et av dem er det også begynne å regne på hva vi egentlig trengte, selv om å være ærlig på det. Ikke sant? For da kan vi i hvert fall, på en måte, i stedet for å hele tiden snakke om at dette er for mye, eller hun for meg, eller jeg kjenner noen som ikke liker den avgiften, så kunne man begynne å snakke om at det er jo egentlig litt for lite, og så kan vi i hvert fall synliggjøre det da, og så se om det kan finnes andre veier, og så får vi ha en sunn politisk diskusjon. Er det først og fremst markedet, som noen mener, er det først og fremst staten, er det en kombinasjon, hvordan du når dit, men at du setter disse målene i fellesskap, og det er vi mener at vi er i ferd med å gjøre. Vi nærmer oss det punktet hvor vi egentlig ikke trenger å bruke så mye tid på de som ikke vil noe, men egentlig har en diskusjon mellom de som vil om hva som er riktig vei fremover. Da har politikken gått inn i et mye bedre spor, mener jeg. Det må bli siste ord, for du har hørt debatt i P2, eller du har sett på Bokbad og debatt med Heikki Eidsvoll Holmås. Han har skrevet boka Kloden brenner, hva må gjøres, og den kan du kjøpe i butikker, eller i hvert fall i nettbutikker, eller på klikk og hent over hele landet. Det er sånn vi gjør det nå. Tusen takk til Kari Elisabeth Kaski, til Espen Barth Eide og til Ola Elvestuen. Tusen takk og gratulerer til forfatter og teknologioptimist Heikki Eidsvoll Holmås. Og ikke minst takk til alle dere som så eller hørte på. Sendingen kan dere se eller høre på nytt i P2 eller på Facebook-sidene til Respublika eller Tankesmien Agenda. Jeg heter Sigrun Aasland.
Og vi ses og høres snart igjen.